Wow, I'm scared to death now. Ta litt med ro. Det bare skummelt på grunn av at det så mange folk som ser på. Så. Jeg har lyst til å gjøre tøffe ting. Jeg skal bli like god som Klaus Finne. Ekstremsportveko 2019. Ja. Veldig gøy, veldig støttende. Oi. Ja, det er utrolig fett. Det er skikkelig kul.